Bubba Johnny. Yeah. Let's go. Are they Hillary? I'm just not led by Hillary. The Hillary? What? Flying on the keys. Hva skjer? Hva som skjer nå? Hva som skjer nå er at der skal vi ha konsert i Drammen. Er det noe at jeg filmer deg? Ja. Hei, hei. Hillary heter jeg. Så hyggelig i morgen. Fordi jeg tenker at hvis... Du har et problem hvis du ikke passer. Hvis vi skal komme ned. I don't know what you're talking about. Fordi... Helt ærlig. Og dette er på kamera. Hey. Hey. Hva føler du deg? Litt stressa, men jeg bare bryr meg. Du bare bryr. Er det sånn? Man har ikke kontroll på sånne ting, vet du. Man bare gjør det. Veldig snart med ny musikk. Hun har blitt anerkjent av store produsenter både inn og ut av landet. Og hun har store, store planer for seg. Vi er veldig varmt velkommen til Hillary, alle sammen. But like in a not like this, but it was hype because it was too much shit. Beautiful. It was great. It was great. Ah, det var så fint. Jeg har ikke hørt sånn musikk live før. Det er sånn tre skikkelig tid og bare fikk frem all følelsen. Nei, det der har gått på hår. Det er største kompliment. Ja, ja, ja. Men du har det mest kontakt med halv. Jeg skriver i morgen. Hva sa du? Folk vet ikke om Hillary Walla, for han er crazy. Det er ikke sant? Det kommer. It's not safe. Hei, velkommen. Vi har fått et skikkelig spesielt rom. Fordi her har vi vårt eget rom, faktisk. Vi gjør et room tour. Og da er det ikke noe mer egentlig. Her er maten. Bare stikk opp, ja. Du, da må du filme. Nei, men jeg gidder ikke, ass. Jeg kommer til å søle. Det er hvit øl, liksom. Jeg bryr meg ikke. Fattig student. Fattig student, ja. Nei. Eller, at man må spille med hvite klær, da må man ofre litt, ass. Jeg gidder ikke å... Du skal bare ha hvite klær, ikke hvite og røde klær, ikke sant? Du kan ikke ha saus på. Det er nice, da ser du noen gresk... Ta på fingeren. Hva er jeg? Jeg tror du er blå i dag. Jeg er helt ærlig. Cookies. Feeling blue. Nei, jeg er grønn. Grønn? Grønn, du skulle ha blå. Bro, se feil. Skal vi skrive signatur? Ai. Helt ærlig, bro. Alt. Ferdig, da. Hva faen gir meg blå vibes? Det er dårlig. Mats gir meg rød vibes. Rød? Nei, jeg klarer ikke rød. Jo, rød gir meg rød vibes. Orange! Så det er noe autograf som er lyst på den. Det er så hyggelig. Den her blir hengt oppe, du skal henge på neon hele tiden. Så vi skal lage en sånn flott vegg med masse band og sånt. Der nede da! Så dere har ikke piano i bygget her? Ferdig da. Hei! Nei, tror jeg faktisk ikke. Det var litt... Ok, vi går ut med en.